President. Høyre støtter helhjertet opp om alle de prosjektene som nå skal settes i gang på ulike deler av landet. Vi synes det er prisverdig at lokal og regional myndighet tar initiativet til å få i gang de prosjektene her. Egentlig så kan vi si at det er jo et statlig ansvar, i hvert fall store deler av dette her. Når representanten Hoksrud tar opp dette her med at finansieringen blir kostbar, så er det selvfølgelig riktig. Men nå er det jo sånn at vi har ikke greid å få noen annen måte å finansiere dette på i Norge. Fraksjonen vår var på besøk i Danmark forrige uke, og fikk da innblikk i at i Danmark tar staten garanti. Det vil si at oppdragsutøver her kan benytte den statlige garantien, som gjør at rentefoten kommer ned på halvparten omtrent av det du finner i markedet. Så det hadde vi satt veldig stor pris på, om staten skulle finne på å gjøre her i Norge også. Vi forstod jo på en måte at samferdselsministeren uttalte tidligere at du var villig til å se på andre finansieringsformer, og i hvert fall den form for finansiering som ikke på en måte koster staten så mye penger, bare en garanti som lite sannsynlig kommer til å ende opp i utbetalinger fra staten. Når det gjelder strekningen Møllnes-Kvenvik på E6 i Finnmark, så var komiteen på besøk i det området her i fjor, og så med egne øyne at strekningen trenger til en kraftig opprustning, så vi er veldig glad for det som skjer der. Her har også Fremskrittspartiet kommet med et tilleggsforslag, forslag nummer 3, som går ut på at du ønsker å redusere ÅDT, eller døgntrafikken, for å kunne komme med trafikksikkerhetstiltak. Det støtter vi helhjertet. Vi synes det er et veldig godt forslag, og vi hørte også at saksordfører hadde sympati for at det gjøres et sånt grep. Nå er det sånn at hvis du setter et døgntrafikkmål i dag som du mener er riktig i forhold til det som er behov for denne trafikken, så er det sånn den dagen veien står ferdig, så har trafikken økt, og du har kommet på et helt annet nivå. Og derfor er det nødvendig å se både 5 og 10 år frem i tid noen ganger i forhold til hva slags standard veien skal ha knyttet opp mot dette her. Gulli-Langåker E18 er også et svært viktig prosjekt. Vi har jo registrert tidligere at E18 har vært en svært ulykkesbelastet strekning med mange dødsfall. Ganske katastrofalt, tror jeg man skal si det. Så vi ser at de utbyggingene som er gjort nå i det siste, har redusert det her på de nye strekningene, og det er meget bra. Så vi er glad for den utbyggingen som kommer der også. På strekningen Astad-Knutset, i likhet med saksordfører, så er jo vi også glad for at dette her da blir en helhetlig utbygging sammen med Knutset og Høgset. E39 er jo en svært viktig trafikkåre, særlig for næringslivet. Både i Møre og Romsdal og nord og sør for Møre og Romsdal er det svært viktig. Og der ser vi veldig frem til at den veien nå blir klar. Det er forresten store deler av andre strekninger også på E39 som gjerne skulle vært utbygd videre. Mange av oss la jo merke til oppslag i media i går om tungtransport som skal gå fra Stavanger og opp til Sogn og Fjordane, faktisk går over Oslo, fordi at det er for kostbart å kjøre den ytre riksvei, altså E39. Det er noe som jeg synes myndighetene skulle se litt på. Ellers er vi veldig opptatt av trafikksikkerhet, og nå sa saksordfører at midtdelere ikke var svaret på alle problem. Nei, det er riktig det, men du verden hvor godt svar det er på veldig mange problem. Vi vet jo det at ulykker skjer på mange måter, men de fatale ulykkene skjer ved frontkollisjoner. Og det er det du i all hovedsak redder med å ha en midtdeler. Vi hørte riktignok forleden her at svenskene bygger midtdeler også på 9 meters vei. Hvorvidt det skal bli en standard i Norge får statsråden vurdere, men i alle fall midtdeler, det redder liv uten tvil. Så jeg vil da konkludere med at Høyre støtter helhjertet opp om alle de prosjektene, er glad for at de gjennomføres. Takk.